Det er så spennende. Oi. Jeg spiller ikke Candy Crush, jeg lover, jeg lover. Men Candy Crush, apropos Candy Crush, sånn helt tilfeldig, ikke noe med saken gjør at jeg spilte det. Nei, ikke spilte det. Bubbly Pop. Det er inspirert av Candy Crush. Som igjen er inspirert av et annet spill. Altså, det er litt sånn inspirert, sånn lang sirkel der. Men her er altså spillebrettet. Og du ser søte små bobler som skal crushes, kanskje. Hello! Ja, her er brettet. To spillere. En spiller på den siden, og en annen spiller på den siden. Brettet er tosidig, men det er helt identisk layout, bare annen grafikk. Og der disse boblene har to sider også. Den ene har en kult lite ansikt på seg, og den andre har ikke det. Og det gjelder samtlige brikker. Så oppsettet er sånn. Vi begynner med tre svarte her. Og de svarte er teite. De er rett og slett teite, for vi kan ikke kvitte oss med dem på normale måter. Vi må bruke de andre boblene for å kvitte oss med de tre svarte. Men spillet er veldig enkelt. På min tur så fyller du ut den her. Og så kan du flytte plass på to av de som er ved siden av andre. Ikke på skott, men rett på siden. Så jeg kan godt gjøre sånn, bytte plass på den og den. Og så kan jeg ta to brikker, enten sånn, eller sånn, eller sånn. Altså, så lenge jeg er to ved siden av andre, og trekker de ned mot meg. Så nå har jeg to blå her, men de krasjer litt sånn. Så jeg velger å ta de to. Da legger jeg de ned sånn. Så er det din tur. Du da tar posen her, trekker en og en, og legger og fyller det på, helt tilfeldig. Sånn. Og så gjør du det akkurat det samme. Så du har kanskje lyst til å bytte plass på de to. Så da får du to gule sånn. Og målet her, det er selvfølgelig å få tre på rad. Det har du kanskje allerede skjønt. Så, tre på rad, det betyr ikke diagonalt, men i rekke. Så sier jeg får den gule her. Sånn, 1, 2, 3. Da skjer det en bonus. Og bonusen står veldig hendig på bunnen av lokket. Jeg skal finne den. Her står bonusen. Så, tre gule betyr fjern en svart. Da fjerner du en egen svarte, og det er ett poeng. Så, de tre gule du fjerner, pluss den svarte, det er da fire poeng som du har beholdt til slutten av spillet. Og så er det din motstander sin tur til å fylle på, og sånn frem og tilbake. Da spillet er veldig, veldig simpelt å komme inn i. Men det som er kult er jo disse kreftene her. Ups, opp ned. Kreftene sier da her hvordan de opptar, og hva de gjør. Så her rød, da kan du gå hos fienden din og bytte plass på to stykk sånn. Veldig slemt. Kan virkelig ødelegge en flott kombinasjon. Lilla kan du sende gårde en av dine over dit. Blå, da sender du en herfra. Ta en svart enda, ned dit. Her, slemt. Grønn, da kan du rotere plass på hos deg selv. Så sier det ser sånn ut. Så kan du bytte plass på de to, og plutselig så har du tre ved siden av andre. Svart, ingenting. De er bare i veien. Det er Bubbly Pop. Og spillet virker selvfølgelig litt tilfeldig med tanke på hva du trekker ut her, men sånn er det jo med enkle spill, det er litt tilfeldigheter. Men det er alltid litt sånn triksing på hvordan du snur på, hvordan du ødelegger for motstanderen, hvordan du planlegger her. Og selvfølgelig så kommer den motstanderen din med tre røde, og så ødelegger din plan med å snu på de sånn, og så er alt ødelagt. Men det skjer... Det er veldig slemt. Men det skjer begge veier. Du kan gjøre det mot fienden din, og fienden din kan gjøre det mot meg. Så det er et veldig greit spill. Det er simpelt, nok tilfeldigheter til at det er spennende, og ikke lagspill. Ja, og det at du har alle kreftene på baksiden her, det gjør det veldig tilgjengelig, og det er veldig enkelt oppsett. Tre svarte, to av hver her, tre svarte, start. Så spillet er kjempekjapt å sette ut, og brikkene, komponentene er utrolig kule å se på, og det appellerer til det voksne barn egentlig, mest barn. Men voksne kan også spille, ha en liten sånn halvtime som er moro, for det er en fin filler. Og spillet kommer også med en solo-modus, som jeg ikke har prøvd. Men det er rett og slett å sette opp motstanderbrettet med et sånn ferdig oppsett. Og så bruker du dine krefter da, til å manipulere motstanders område, til å vinne over de da, eller til å klargjøre det området. Så du må bare, det er et puzzle med litt tilfelligheter og flaks her da, men du skal hovedsakelig bruke dine krefter til å fjerne alle brikkene til motstanderen. Måtte bare se litt på tegningen. Ja. Men Bubbly Pop, det er en kjekk anbefaling, og det kommer faktisk med en utvidelse til S-en, så jeg bare lurer på hva jeg skal gjøre for å finne på her. Jeg sitter på det nye sånne brikker og nye krefter som du kan bruke til å spice det opp litt da. Det ser vi på. Men
Det er en veldig kjekk anbefaling. Selvfølgelig ikke noe tungt eller dypt eller sånn strategisk, men veldig morsomt å ha å spille. Særlig hvis du har litt yngre folk, og du kan lett leke litt med vanskelighetsgraden der også, men plutselig så går du rett i fleisen på det, for du har ikke helt kontrollen på dette. Men jeg liker å spille. Det er altså Bubbly Pop. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takras. Og som vanlig så kan du sjekke meg inn på patreon.com/takras for å støtte meg finansielt. Og det setter veldig stor pris på om du deler videoen eller kommenterer noe, så får jeg vite at du ser på. Ok, takk for at du så på. Ha det. Var det ferdig? Nei. Ok. Jeg var ungen til pappa. Han er pappaen min.